Står det noe interessant i Agisa i dag, da, Gubra? Ja, det var banken og fått nye bidrag hatt nå. Så visst bra tilbort på det. Mye penger og slik, tror jeg. Det går vel rett bedre med banken enn dere gjør med deg, Kleiven. Du som går på trygg, da. Ja, jeg klarer meg når jeg har mor, jeg vet du. Vasker klærne mine og steller ordentlig pent med meg. Du er en slass, du, Kleiven. Ja. Nei, men, hvordan kan dette være her, da? Det er vel litt politi utenfor nå. Hei, det er du som er Olaf. Jeg kommer fra banken. Du skylder oss penger. Nøyaktig 101 000 kroner. Du har 3 dager på å betale. Hvis ikke du har betalt innen de 3 dagene, tar vi gården din. Farvel. Oi. Tak dem gården din? Kan de gjøre det da? Ja, de tar vel garn nå, da. Det er vel ikke bare jeg som må leve på trygd lenger nå. Nei. Det skal være lett. Men Kara! Se her! Banken har mye peng. Vi raner den. Genialt, Gudbrand! Vi raner banken! Ja, men da må vi vel planlegge litt, da. Vi spasserer rett ned her, inn hoveddøra, og tar mat. Men gutta, så der! Vi går over til plan B!